Shut fuck. Sorry. Jeg sitter her i bokser. Jeg burde bli seriøst ydmykt. Men jeg gjør ikke det. Ja! På kontoret i dag sitter det tre maskerte banditter som er kjente for å røve til seg det som er av topplasseringer på norske hitlister. Med blant annet David Moker, Kevin Lauren, Rockboys lager de landeplager etter landeplaget. Jeg kunne avslørt alt om disse gutta her og nå, men så enkelt skal jeg ikke gjøre for dere som lytter. Så la oss heller se hvor mye han med mørk stemme, han med lys stemme og han lave klarer å røpe om seg selv i løpet av episoden her. Balenciaga, det er deilig å ha dere her. Velkommen til kontoret. Velkommen skal du være, boys. Takk for det. Vi har 100 shots på 100 minutter, vårt varemerke som vi har fått fra fatteren. I den episoden her er det faktisk seltzer som går ned hølet på gutta. Vi er 20 sek unna første shot. Det blir jo egentlig bare å få de gutta drita, så de røper hemmeligheter, tenker jeg. Deilig. Det tror jeg blir jævlig enkelt i dag også, for det er jo hard seltzer, og det er jo forfriskende på alle mulige måter, så nei faen, jeg har jo den her. Men jeg hørte at en av dere skulle på date etterpå. Det blir jo spennende å se. Det blir spennende. Eller? Ok, shot! Skål. Skål. Stemmer det? Skal jeg være på date etterpå? Mye mulig. Det er han med mørk, ja. Ja, nå var det snakk om Heidis her, rett før vi smelte i gang mikrofoner og kamera og alt rørt, så... Ja, det er beste daten, det er bare alltid Heidis. Det er det. Dere kommer liksom en femdagers bender også, rett inn i 100 shot seltzer. Ja, vært en god tur nå, strippeklubb til Fredrikstad Cup. Ja. Ja, godt poeng. Fy faen. Nei, for... Ja. Hva gjorde dere i Fredrikstad? Var ikke der det var strippeklubben? Nei, der var det masse kids. Der var det 10.000 kids. Forklar. Ja, vi spilte på en sånn homeball cup i går. Så det var sykt, altså. Det var helt sykt. Ja. Skal dere spille på Norby Cup også? For jeg hørte Kevin Rona Force før Norby Cup. Var det? Ja, var det, ja. jeg tror ikke vi skal spille det. Nei, ikke som... Ikke enda, i hvert fall. Ikke planlagt. Ja. Ok, da er det en ny shot. Fy faen, det tok fort. To minutter med det. Ja, merker du. Det setter her. Kort å sitte lett og leke inn på tunga og nedover gangen. Ja, jeg er litt spent, ass, for jeg tror det som er så bad med øl er at det er skummet som bygger seg opp, ja. Og så bare, og så, men det som er litt annerledes med det, for da spyr du på kanskje shot 30 eller 40 eller 50, og så nullstiller du, da resetter du, ikke sant, power puke, som Sondre, som Norge har sagt om, og så er du back in the game, liksom, mens her så må du holde inne alt, da. Så jeg tror det blir grisedritt da, men jeg tror du slipper å lukte oppkast på daten hvertfall, så det er jo pust da. Og jeg håper jo samtidig at dere spyr, for da kommer dere på Wall of Shame bak her. Alle som spyr på podden får sitt eget bilde. Ja, så da kommer dere henge der. Adi og Selvold kommer til å henge der. Fatteren kommer vel til å henge der etter hvert også. Spydde faren din? Neida, han gjorde faktisk ikke det. Vi skal få han inn på enda et forsøk på 100 shots eller da. Prøve det. Ok, shots. Vi har jo mye å feire i dag. Mye å feire i dag, ass. Altid. Dere slapp ny sang på torsdag. I Pratene Stund så er det søndag. Første... ja, nei, dere slapp ny låt på torsdag, som er nå 2-3 dager siden. Den kom på nummer 1. Det er to ting å feire der, så gratulerer med det. Tusen takk. Takk for det. Det er Spektrum, som dere prøver å selge ut. Det er rått. Solgt jævlig bra allerede. Det er 20K subs på... Kontoret. Vi topper også på norske podcastlister. Ja, nummer 1 møttes. Så det er også å feire. Og kanskje viktigst, første pilsedag. Oi, oi, oi. Det der er en dårlig vits. Men så, Sondre, kaka. Kaga. Fort kaga. Men merker du at dere drar mer damer etter famen? Ja, det er sykt. Det gjør det. Ja. Shot. Ja, shot det. Faen, det er bra dere minner på. Går dere med maskene etter å ha spilt på en klubb, liksom? Nei. Vi går ikke tilbake til samme klubb, da. Det blir ikke på samme klubb, liksom? Nei, på andre steder, da. For å prøve å holde det så low-key som mulig. Ja, dere gjør det, ja. Men ja, det er noen damer som på byen har på en måte fått høre det. De ører visste, liksom. For det er ikke sånn at, okay, det er ikke sånn at hvis dere er på et utested, så altså, det var litt lugget litt, liksom, så har du maske i bakgrunnen bare. Nei, sjekk maske er ikke med, nei. Men man har kanskje droppet det. Så har hudet da, kan ha liksom merchen bare liksom åpnet seg, ja. Liksom, mellom oss, liksom. Ja. Du drar litt det, da. Men hvis Skål, da. Ja, skål, boys. Men hvis det går hele veien, da, kjører det da
Hvis dere drar liksom en dame med maske da, kjører dere da hele veien med maske, eller tar dere av den jakten? Det har vel aldri skjedd sånn fra liksom gig at man var, altså man har mekket med maske. Det er ikke deg. Forutom på Spellemann. Det var litt sånn. Ja, det var, og da kjørte du bare maske liksom. Nei, fra start og slutt liksom. Men jeg hadde, fordi der Spellemann var vi jo med maske. Ja. Så da sto jeg liksom og hadde gamet med maske, og så på etterfesten så måtte jeg liksom pull opp uten maske. Ah, ok. For det var maskene har blitt jævlig populært plutselig. Altså vi har, dette er nettopp flere på podden da, men vi har jo Beethoven som har kommet ut nå. Vi har Subwoofer. Vi liksom det maske er liksom greia. Tydeligvis, ass. Ja, for det her var litt etter Beethoven med de maskene, stemmer det? Dere blir ikke, ja. Dere, men nå som alle andre har maske, er dere i deg av maske, kommer til å ta de av på et eller annet tidspunkt. Skål. Nei, altså vi er bare keen på å være anonyme, low-key, og lage musikk og feste og spille konserter. Mm. Så vi skal ikke ta maske. Nei, så er det noe jævlig fett da. Så det er ikke noe vits å ta med. Det er forskjell med å... Ja, det er jævlig varemerke. Det er fordel. Veldig varemerke. Ekstremt, hva faen. Den gjenkjenningsverdien, altså de siste seks månedene, og det er jo helt latterlig hvor... Ja, ja, som faen. Det er jo mulig å ikke se den, liksom. Og så er det så jævla visuelt også. Man veldig. Ser, ja. Lyser ut seg, liksom. Så man får kanskje litt mer oppmerksomhet sånn sett, da. Selv om det er for å få mindre oppmerksomhet, så er det jo en gimmick. Jo, men at på en måte artisten Bolin får mer oppmerksomhet, det er jo, det vil vi jo. Mm. Det er bare identitet, altså at vi kan gå på gata og spise burger og feste ja, uten å få oppmerksomhet. Det er også chill, liksom. Ja, dere får tydeligvis nok uansett. Og så dunker man hette på begge huer, da. Det er ganske rått. Ja, det er kjedelig, ass. Det er kjedelig, ass. Jeg tror ikke, er i Bålien gutta som bruker dunk. Ja. Ok, da er det første 10 nede. Ja, hva faen? Jeg så først du la ut fra konsert i Fredrikstad, altså 2 timer senere til å være i Strømstad. Ja. Fløyder, eller hva? Kjørte du bilen? Nei, heldigvis er det. Fortiden, heldigvis. De går ned, altså. Utfor bakken. Men når du er nummer 1, er det bare en vei å gå, da. Ja. Det kan være nummer 1 flere steder. Det er sant. Ja. Nå, jeg møtte dere faen meg for halvannet år siden. Det var 2020, tror jeg, september der. For jeg skulle lage låt med Rock Boys. Sånn det. Ja, for jeg hadde en greie som var sånn små menn styrer verden. Og shit da, som vi skulle liksom lage låt på. Og da kom jeg inn i studio der, og jeg kom 5 da, det var det vi planla å møtes. Så de kom jo faen meg klokka 7, men det er sånn jeg har skjønt, de opererer. Og da tror jeg faen det var du som prodda, produsert liksom. Ja, prøvde. Ja, og den, ja, shot, ja. Shot. Jeg vil aldri følge med. Det var nytt for meg, altså, Oskar. Det visste ikke jeg. Nei, det er ganske sjukt. Og så team inn etter vi begynte, så hadde vi jo snekkere sammen en dritfengende beat, liksom. Jeg skjønner jo hvordan dere opererer her ute. Og ja, det ble jo drit den sangen da. Det var jo, han er liten, han er stor med sitt hjørnekontor. Det var jo bare de som ble satt sammen der. Men det kan ha gått så bra den sesjonen. Nei, det gjorde ikke det. Når jeg bare ikke får svar fra de etterpå, da skjønner jeg at den sesjonen ikke er dårlig. Jeg blir legget dette på hylla. Men ja, det er sykt, så da møtte jeg dere, og skjønner jo litt sånn hvordan dere opererer da. Når, da snakket vi jo faen meg om TikTok da. Sånn, ja, det er faen meg veien med musikken og greier, og så halvannet år senere så er det faen meg topper TikTok med sounds og sammen. Er det grunnen til at dere bruker maske, sånn at dere kan ha sånn helt jævlig samarbeid med liksomartister som Oscar og sånn, uten at dere starter deres eget navn? Det var faktisk siste session vi hadde med noen. Nei, ikke helt annet. Vi jobber ikke med noen særlig andre lenger. Nei. Andre enn de vi kaller med selv da. Sånn, man prodder ikke, har ikke tid til noen andre prosjekter, liksom. Ja. Jeg skjønner det, ass. Lager bare hits av seg. Det var med Rock Boys og Bowling, så dere er litt sånn way back, dere og Rock Boys, for dere slapp jo sang i noe nettopp. Ja, stemmer. Ja, vi er ganske way back, ja. Jeg husker kødda med at når de viste meg en eller annen sang de hadde, så var det sånn, i kveld går du ned, og så sier du, det går jo ned hver kveld, for gutta der. Hvilken kveld er det ikke går ned, liksom? Hva faen? Altså, det er greit mye resirkulering noen ganger. Ja, det er fest, ja. Men kunne reddet jorda med resirkuleringen der, altså. Men det er hyggelig. Miljøbevisste gutter. Wow. Ja, det er det. Skål for det. Det er party. Ja, bruker søppel i tekstene sine. Ja, det er også. Søppel og resirkulerer daglig.
ja! Sånn. Der, ja. Oi, vent da, nå gikk det hull igjen Nei, det går fint. Det går fint. Shot. Sånn, shot. Sånn, shot. Sånn, shot. Sånn, shot. Sånn, shot. Men dere begynner jo å bli litt smått alkoholikere dere da. Spiser dere kake? Ja, spiser kake. Ja, er det så kontrollert? Vil du hånda på hjertet, vil du si det så kontrollert? Når du drikker pils på Gardermoen 7 om morgenen, er det kontrollert? 0,7 liksom. For dere gjør det. Hver dere og dere. Ja. Nei, han er... Det er fort gjort meg den havner på, men... Det er du som drikker mest av... For det er jo sånn, jeg vet ikke, visste ikke hvordan vi skulle liksom omtale dere. Det er jo han med mørk stemme, han vanlig og han lave. Ja. Eller jeg, mimen er at jeg er lav. Han er jævlig lav. Han er jævlig lav. Hvis du ser han, så blir du helt... Altså, hva faen? Jeg tror han er sånn en... Hvordan er du så lav? Ja. Skål da, bro. For gåsut, han er så lav. For gåsut. Nei, men... Jeg trodde du skulle være mye lavere. Altså, ha en liten tommefinger. Ja, ja. Jeg er jo sånn 1,40 liksom. Nå er du snill mot den. Ja. Nei, jeg ser dritlav. Ja, nei, men jeg ser mer feit ass enn lav liksom. Støttsukken. Det er fint. Neida, meg og Snorre har blitt tynnfeite vi også. Den drekkinga tar oss fram ass. Dere kan jo faen være helt... Ja, bare kjør på. Er det nøtter i den? Ja, det er ikke som alt. Gjølle, vet du om det er nøtter? Ja, du tror det eller? Ja, for da jeg gidder ikke å dø liksom. Er du dritallergisk? Er det sånn at du... Nei, altså, jeg blir sittende på en måte. Jeg går ikke... Det er ikke så ille. Jeg bare skal ikke spise. At du har nøtter i rommet så... Nei, nettopp. Nei. Tar en bit og så ser du bare masse vokser under her liksom. Du tar en vokser og så har du like rød i trynet. Jævla stille han. Jævla bøff alt liksom. Jævla stille han vanlig blei nå ass. Skål, liksom. Nei, men dere drikker, du drikker hver gang dere er på Gardermoen, ja? Det er obligatorisk å gjøre det, da. Fortell hvordan det gikk sist, for det er bra. Ja. Tenker du med meg eller han andre? Begge. Ja, kjør på. Vi står... Vi hadde mye til på Gardermoen, da. Fordi Soppskiro skulle spille, Kevin Lawrence skulle spille, vi skulle spille. Det var forskjellige steder. Okay, ja. Så alle møttes på morgenen, randomly, på Gardermoen. Ja. Det var en sånn grisefest klokka 7 om morgenen. 10 om morgenen, og vi har til Heidis klokken 3, liksom. Og det har vært driting, så da har vi hatt livestream og hele pakka, liksom. Det var blæst, liksom. Skål. Ja, skål. Og jeg skulle ha, liksom... Jeg trenger jo den daglige pilsen på flyet. Ja. Daglig pilsen på flyet. Før flyet. Ja. Så fant vi ut at det var 0,7. Det var sånn, nice. Det fucker vi med. Deilig. Smil rundt munnen. Og så begynner vi chugge-konkurrensen med å knytte. Ja. Og så er han jævlig rask. Og jeg er jo ikke i nærheten. Jeg trodde jeg var god på drikking. Og så er han liksom bare... Han chugget 0,7 sånn, ja. Liksom. Den gikk sånn. Jeg kom halvveis, ikke halvveis igjen. Ja. Soppskiro kan åpne halsen, liksom. Ja, og så merker du at han blir sånn... Og så er det sånn, foran sushi-disken eller noe. Og så er han sånn, nei. Og så begynner han å spy sånn kontrollert. Han spyr sånn litt. Og det er bare øl som kommer på nytt. I samme glasset, liksom. I samme glasset. Spyr glasset sitt. Ja. Han bare fyller opp det glasset. Sånn, skål. Har dere videoen det, altså? Ja, det må vi se. Skål. Det er helt sykt. Og så, han spyr opp hele, og ser det med vanlig øl, og så er han sånn... Njøl. Han kan jo bare drikke sammen. Forskjellen er at det er litt mer skum, og det er gult. Ja, det var gult. Han resirkulerer han. Han ble dritstresset. Han var sånn ølbulimi, eller han var dritstresset. Soppkyrø har liksom blitt miljøvennlig. Det er ølbulimi. Dere skal være jævlig gode hvis ikke dere blir alkoholiker i denne bransjen dere holder på med, da. Fordi det er sånn som det er nå, så blir dere vel boket mandag til søndag, liksom. Så lenge vi leverer, så er det gud. Ja, for det er det. Dere blir boket mandag til søndag, liksom. Nei. Vi spiller hver fredag og lørdag. Typ neste 3-4 måneder. Altså. Bare rap i mikken, altså. Ikke føl på det. Ja, det er også. Jeg har hørt at det er en regel. Jeg har hørt det er en regel, altså. Jeg har sett på... Skål, da. Skål. Men det er jo noe vi har snakket legit om, liksom. Den livsstilen og det vi har holdt på med nå. Ja. Det er ikke rart at det går dårlig, altså. Med folk. Nei, folk dev jo som fluer. Jo, men det er liksom... Det er forståelig. Det er mye, da. Ja, helt klart. Det er mye drikke, det er mye følelser og mye greier, liksom. Ja, så dere har liksom... Eller har dere pratet om det, så...
Ja, det är bad många dagar men vi dricker för det oss. Det låter vi slapp Ja, det är lite halv minut. Tack en extra akkurat. Du snackar om att den låter vi slapp på fredag. Kär alkohol är ju en breakup sång liksom till alkohol för det går inte bra. Men här sitter vi. Så dubbelmoralen är god. Det är så visst och om det men det har inte roat det. Nej nej, helt motsatt, helt motsatt. Alltså vi slapp låten och så dog vi på fem dagar liksom. Ja. Så skål. Skål då. Så hycklare. Ja, det är ju dö för man är har land alltså men det strappar ju upp. Alltså jag tänker hur kan vara 30 och inte pika? Så jag börjar downgrade så här. Visst du dör, men hvis du dricker av hjärn ganska tidigt som upcoming artist så får du sån Kurt Cobain status, du får Amy Winehouse. Men det är liksom det då. Men hvis du blir gammal och grå och det är lagt alltså karriären är på lagt på hylla för länge sen så är det som liksom huskar det. Ja, en extra boost då. För jag säger till sånt som familj och vänner så att nej jag dricker egentligen bara på jobb om dagen. Jag dricker inte så mycket utom. Det är det hörs jävla sjukt när du säger det, men det är seriöst då för vi sitter ju i den här podcasten här då så ska vi liksom ködda och röra sån va blir det bara mycket bättre med alkohol. Så i alla fall när man ska laga fest då som det ska så blir det ju 10 gånger bättre hvis jag har 0,8 och stigande promille liksom. Ja ja ja. Så det blir ju och så ska få stigande promille. Ja, vi fortsätter att bygga, men och så är det alltså sån tillgången till alkohol blir så jävligt enkel. Åh fy fan. Det börjar att bli komma backstage där. Nej, det är Ryan liksom. Där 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 kom backstage historien. Just det. Där kom backstage historien. Sitt han var backstage en gång på hejen. Så tar upp den med alla artister. Let's go. Var enes artist vi har här så ser han är så digg med backstage så du får pils. Vi har akkurat det samma vi ska. Du var backstage och fixar du missar timern. Du missar timern. Ja, tar det timern. Som om artister jag blev jävligt imponerad över vad Baxter på Heidis. Och kämpa. Nu har vi inte ett Heidis fem gånger. Jag känner det. Vi är inte Heidis folk liksom. Vi måste säga det med en gång. Vi är inte Heidis folk. Bara så det är klart. Vad då? Det är inte Heidis folk. Vi är inte Heidis folk. Vi har det fem gånger nu. Men alltså vi är inte det. Nej. Okej. Vilka folk är vi? Var är det säker ut? Vi har bara alkoholiker. Ja, det är det. Var är det säker ut? Shot! Okej, det är det. Ja. För min del så är det mest Johns ass. Yeah. Ja, det är bra där. Torsdag på Johns ass. Det är bra att du blir kastad ut av labbo så har du rätt ner på Johns. Ja. Då är det hentetid. Ja, det är hentetid den klockan. Ja, 2:30. Det är 02:35. Ja. Så är det. Johns. Ja, hentetid på Johns. Han är jävlig. Han är grisom. Var det fett på Skagen på fredag? Fan, ikke kjæreste meg nå. Du var på Skagen på fredag. Ja, ja. Ja, det er ditt sted, og det er Johns. Skagen. Ja, jag var på Tromsø i fredag, så jag vet inte. Tromsø i fredag. Ja, ja. Jag var inte på fredag, var jag inte. Men det var kanske inte det. Jag var också i Tromsø, tror jag. Ja. Vi hade dåligt. Vi var sammen i Tromsø. Mine kilder är ju helt på bærtur. Ja. Ja, ja, du har fått kilder om... Det är sån, du har kildene dine är sån, han ene ska på date ikväll. Och så är det bara bullshit. Hvem er det som har nevnt det? Nej, men jeg, vi har sikkert planlagt det du glemte. Ok, nei, for det der en anonym, men reliable source. Skål. Oi. Oi, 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 spennende. David driver og plager meg på FaceTime. Nei, nei, nei. Drit, ja. Hver dag. Hver dag. Gud. Mid! Mid, ass. Mid! Se som mid, ass. Mid! Mid! Han sier at du skylder han 70 spenn fordi han la ut for en kebab. En kebab. Oi, shot. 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 David, nå sitter vi og drikker uten det her, ass. Nei, David. Ja. Bro, bli med på Heidis, da. Ja, bli med. Å, faen, sant det. Du er jo dritliten. Nei, David. Han som er en dritlav. David, det er ikke... Nei, han er bare liten. Du er dritlav. Jeg er dritlav. Ok, da. Han er bare ung. David, det er ikke sånn det ser ut som vi har ikke podcast uten av. Man, det er bare... Det er litt trangt om plassen her. Og... Nei, mann. Men fikk du dårlig samvittighet når du skjenket en 13-åring, liksom? Ja, men også ble han jævlig lett i så, da. Men uten å kødde, gang nummer en når han var her, han, vi måtte sende hjem en Django, for han ble så ubrukelig.
skikkelig drita på tre sider. Vi har vært på John's en gang. Vi har vært på John's faktisk. Det er det eneste vi kommer inn med David. Vi skulle feire release og shit. Ja, for de som hører på, så er jo John's er jo 18-årssted. Det er liksom vegg i vegg med Labo, som er grisebula nummer en. Og så er det John's 18-årssted. Uskyldig 18-åringer går rundt der. Finner man deg på Labo? Man finner deg på Labo. Aldri. Snorre er på lavvo nok. Aldri. Der har vi, der har vi kjent igjen mest. Men la meg forklare da, hva skjedde på John's? Nei, det skjedde ikke. Vi hadde akkurat stoppet dansebordet liksom. Ja. Jeg tror det var, ja. Vi var klare for dansebordet, jeg husker ikke helt hvordan det var, men så var alle var dritgeit, vi var med Kevin også. For Kevin, ja, selvfølgelig var på John's. Og det var den, legendariske livestream med sånn Sagen, og 95% av nordmenn sier jeg har et eller annet, som ikke jeg vil si. Men, og det var, vi ble dritings, men David ble wow. Men det er, det er jo fordi han der konfirmanten bare kommer inn på John's. Ja. For jeg kan ikke ta med en annen sted. Nei, så vi drar dit. Ja, sko. Oi, oi. Du fant det klippet når jeg driver og mater han med sprit. Ja, ja, det må vi se. Det må også se. For nå sitter dere og sier at han skjenker mindre året. Du bare... Ja, ja, vi skjenker han som et helvete, det er ikke det. Men også kommer vi på John's. Og så er det dritmange jenter som prøver seg på han. Og det er kanskje ikke de... Ja. Men ja, jeg ble redd for hele brandet hans. Det var bare sånn imersans. Okay. Så ser jeg han 13-åringen der, de bare sånn sjangler rundt av i gangen. Sånn en gjeng med jenter sånn, du skal ikke være med de. Så jeg bare bestiller en Django til han. Og så setter han inn i den, og så sender han melding sånn midt i sånn, hvor er jeg på vei nå? Så når du er på vei hjem. Åja. Nei, for vi ga han først, så sa vi sånn, ja, du skal chugge en 7% sider. Oi. En 7% sider i den lille kroppen, det er som at vi chugger en flaske med vodka, liksom. Ja. Det var det første vi fikk han til å gjøre. Det var, nå skal vi skjenke han. Det var mål for hele kvelden. Ja. Og til slutt så lå han seriøst på gulvet rundt der. Og, altså bare sånn 18-åringer gjør, de som ikke klarer å... De er ikke vant på å drikke, ikke sant? Så det bare... Når du blir så drita at vi ikke klarer å gå lenger. Ja. Det er ingen på vår alder som blir det. Men det må jeg si, jeg føler oppriktig at vi, delvis dere, vi har liksom et ansvar for at han kommer til han på kjøret. Fordi jeg føler før han hang med oss, så var han sånn verdens mest uskyldige lille kid, ass. Og nå er han ikke det lenger. Han var jævlig ydmyk. Sånn bare, nei, jeg liker ikke å gå på russetreff, eller jeg har ikke lyst til å rulle. Ekstrem politisk korrekte unge, ass. Ja, på kamera, ja. Nå drikker han så dritt av puller uten kondom. Du er god på den, ass, bare. Jeg føler du kommer helt. Jeg skjønner at du er han ansvarlige. Ja. Det er det. Hvorfor kaller de han lave når han er han ansvarlige? Ja. Han er ikke ansvarlig, han er bare stresset av ikke å drikke nok. Han er alkoholikeren. Kan vi drikke snart? Kom igjen da. Jeg merker det. Men hvem er det som er lederen? Mørk stemme er absolutt pappa. Det blir jo det. Det blir alfa med stemmen. Ja, men det gjør det. Det hadde blitt for dumt hvis det var noe annet. Det gjør det. Ja, ja, liksom sånn, han med mørk stemme er han som har minst ansvar, liksom. Det blir litt sånn... Altså, hvis de skal sånn, du må møte deg og si, vær sånn, ok. Ikke snakk til meg. Altså, ingen skal si hva jeg skal gjøre, så jeg må si andre hva jeg skal gjøre, ikke sant? Ja. Ja. Må møte klokka 7 i morgen. Nei. Liksom. Ok, kjempefint. Oi, en shot. Vi tar ansvar. Altså. Ja, jeg glemmer at vi har drikket enda mer, altså. Og nå har vi 32 shots inn, det er nå liksom... Det er nå bløtkaka begynner å smake godt. Nå var jeg... aldri vært noen bløtkaka-fan egentlig, ass. Jeg har aldri vært sånn... Men, merker du det nå, da? Men merker du det? Men nå drikker du det. Det er venner. Men dere har ikke toleransen, eller sånn. Men til at vi drikker hver dag. Ja, for de gjør det nå. Ja, men vi gjør det nå. Det er sykt, ass. Det er sykt, men... Håper ikke mamma ser podcasten. Det er sykt, men det er realiteten. Jo, men det er det. Men uavhengig av det, så har vi dårlig... Hva var det du sa? Toleranse. Ja, toleranse. Dere har det. Ja, jo. Men jeg tenker sånn, det er sånn... Du ikke ser dritings hver dag i 40 år. Vi har 10 år til, i hvert fall. Ja, vi har oppe i 2-3 måneder. Ja. Dette tåler vi. Dere er åpenbart sterke levere. Du har 10 år til hvis du er 40... Altså, hvor gammel er dere egentlig? Nei, vi er jo 18, da. Vi var russ i fjor. Nei, det er bare 20. Bare 20, ja, det er vi. Bare 20. Bare 20, ja. Da har du i hvert fall 5-10 år igjen til dere er 30 år.
Ja, men ikke sant? Ikke han da. Han har faktisk dritgammel. Dritgammel, ass. 37, liksom. Men selv om folk har fått opp øya for det nå siste tre månedene, så er det fire måneder, så har det jo gått med hettene i to år, tre år. Tre år. Har du det? Ja, fra 2018. Shot. Oi. Første låta kom i 2018. Ja. Og da gikk det da. Desember 2018. Og da, hvordan var det kom på at dere skal, boys, vi kjører rosa masker? Nei, men det skjedde ikke da. Nei, har du søkt litt, det, Oskar? Ja, når han sa det der, jeg vet ikke, da pustet jeg. Det var bare blankt i trynet. Da kjørte jeg. Jeg har ikke drikt på fire dager nå, jeg jo helt disorientert, liksom. Jeg dehydrert der ute, liksom. Men vi lagde vår første russlåt i desember 2018, altså ja. Basically 2019. Så 2019 startet vi. Ja. Og så da hadde vi ikke rosa masker. Og i sorte. Da hadde vi først i Norge. Masker, ja. Okay, så, vi ville bare dekke. Har vi den? 26. The saves. Ok, det, vi begynte bare med masker. Sånn, svart og hvit. Ja. Ski mask, det var det greia vår. Ja. Faktisk hadde vi sånn, vi hadde litt sånn forskjellig. Anyways, plutselig så, ikke plutselig, men for rett før Loud, faktisk. Ja, i mai i fjor. Mai i fjor så begynte vi. Åh, nei, det er shot igjen, ja. Dessverre. Da var det plutselig masse andre folk som begynte med masker også. Og ja. Bare sånn, ja, fuck det. Det er jo whack, dritt i det liksom. Ja, og da, Fringe-toven blant annet. Ja, de var mye senere. Jeg hører om det. Folk snakker om de her, men vi vet hvem er det? Anyways. Når liksom masse andre folk begynte med masker, så tenkte vi bare sånn, ja, fuck it, la oss ta rosa liksom. Det er nice. Det er nice. Dere begynte med det i mai fjor? Rosa, ja. Rosa, ja. Fordi alle andre rapper og sånn folk begynte med sorte masker. Ja. Og da kunne ikke vi er jo ikke rappegutta liksom. Nei. Vi er jo fylla gutta, partygutta. Ja. Vi ikke liksom assosieres mer som gangster shit egentlig. Ja. Så da bare egentlig. Ja, egentlig. Så, selv om vi er jævlig juicy. Selv om det samme med Kevin Doran er først. Ja, men det er jo ikke han også ser ut som gangster. Og sånn bare hover inn Kevin Doran. Jo, han er unntaket da. Ja, det var mange som begynte med sorte masker da. Og vi tenkte det passer bare ikke brandet vårt egentlig. For vi lagde jo liksom puste musikk. Ja, ja. Som ikke funket. Vi startet på samme måte. Jo, som den er. Jeg hørte den låta der. Det var den første, liksom, ikke første, vi hadde noe på Rockboy som var skikkelig ille også. Ja, men vi sa aldri noe som var ille, ass. Nei, og så lagde vi Loud Luxury med Kevin, og den var litt hardere, tenkte jeg, nå er det fett å kjøre litt på. For dere sa aldri noe ille, altså, noe med drugs og sånn? Nei, men veldig lite drugs. Veldig lite. Det var, men, og det var bevisst, liksom? Nå vil jeg si at det ikke funket, så det er jo litt løgn, fordi det funket jo til en viss grad, altså sånn russefolk, noen digget det, det var noen hits, eller ikke hits, men noen låter som gjorde det ganske greit. Men ikke noe ordentlig kjære, liksom? Ikke noe landeplager, men vi var sånn i russemiljøet, så var det sånn, ja, folk kunne foreplay, liksom. Det er det de kaller whack. Men wasted. At det var for... Whack. Det er dårlig fordi det handler ikke om kok, liksom. Da er det dårlig låt. Anyways da, nå er det om vi gjør oss med dosen. Den første låta som var da, der vi skriker kok i hukket, med Kevin. Den poppa, ja. Som, ja, det var liksom, det var det vi trodde var piken da, fordi da var det en russelåt på andre plass på topplisten. Vi drømte jo bare om en låt på topp 50. Det var sånn der. Drømte om det også. Det var det sykeste vi kunne oppleve. Skål for det. Fy faen. Og se på dere nå! Dere er på kontoret, men det er jo peak i karrieren. Dette er litt off-brand, kanskje. Jeg sitter her nå. Eller litt for store for det, kanskje. Det er ikke noen andre. Det er jo. Nei, det er ikke kun de største som er her. Ja, men dere, er det nummer én, eller er det nummer to nå på podcast? Nummer én. Ja, men da er det good. Ok, da er vi good, da er vi good. Ja, men det er bare nummer én deres mongås her. Ja, ja. Men ok, så jeg vinner det hele tiden. Ja, nå lyver du, men det er rett. Så har du hatt David her, da. Ja. Ja. Ok, ja, noen er en for så vidt. Han kalles jo bare toer, for han tar de toeren. Er det ikke det? Vi snakker ikke om barndommen til David på podden. Men nå blir folk veldig kjent med oss da. Nei, nå begynner jeg å bli litt vel dritt av å ha drikt en halvannen selser. Ja, nå, det er bare 100 til. Nå er det shot nummer 39. Ja, ikke sant? 79, shot nummer 39. Og den kommer nå. Den kommer nå. Skål. Skål. Dette er faktisk liksom første og eneste stedet folk får liksom ordentlig innblikk. Det er det. Også. Men det er jævlig rått da å få det. For jeg tror man kan få dybde, litt dybde i hvem dere, på en måte sånn, ikke hvem dere er, men... Men personligheten deres da. Ja. Ja. Det er vanskelig med masken å få det personlige. Vi vil jo at folk skal ha det. Fordi vi vil jo på en måte connecte med de som hører på musikken, synes greia vår er kul. Så vi vil at de skal bli kjent med oss, samtidig som at liksom,
Det vil ikke gi fra oss den der friheten å kunne liksom være også bare oss da. Mm. Men det er jo så hyggelig å ha dere her, men hva var vel den største hemmeligheten dere ikke vil at fans skal vite? Ja, at egentlig en av dere, at dere er alle her liksom. Det var en tur for. For liksom den der, for så low key liksom, er det bare det eneste vi vil ikke så vite. Du må unnskylde Snorras, han er... Eneste grunn til at vi har den på her er egentlig fordi han... Han pusher litt grenser, og han er jo jævlig bad. Han, men han er en alkoholiker. Ja, men det er det. Jeg skal opp for 40. Han er en seriøs alkoholiker, og vi... Vi var jo Team Snorre før vi kom hit. Nå har vi Team Snorre. Ja. Nei, nei, nei! Team Snorre! Har du sett mine biceps før du sa sine? Ja, la meg se da, la meg se da. Team Snorre! Ja, ja. Oi, oi, oi. Han har gens, da. Han har gens. Han beder jo faktisk med 100. Jeg trodde. Ja, ja, ja. Jeg trener med 100. Ja, greit. Han får mye... Ok, jeg tjener ikke med 100, tjener med 95. Ja, greit. 95% av det du sier. Ja, jeg tjener med 95. Ja, 95% av 40 kilo. Det er det jeg tjener med. Ja, han får dame på byen nå, vet du, for første gang, så da er han bare... Det er helt... Men det er jo helt sykt. Ja, men... Ok, det er jo helt sykt. Ja! Jeg får til, alle kan få til å være en levende inspirasjon til at de... Nei, det er mulig. For alle. Ja. Ja, ja. Akkurat det skal vi for, Snorre. Skål for Snorre. Jeg glemte jo for meg å snakke om at gutta skal ha Spektrum, fordi det skjenka meg dritings. Dere kan se på aftermathen her, gikk jo rett av helvete. Men de skal ha den sykeste festen noensinne i Oslo Spektrum. David Mokel kommer, Kevin Lauren, Rock Boys. Bålen skal spille alle sangene sine. Jeg kommer til å være der selv også. Det kommer til å bli helt forbannet sykt. Vi legger link i bio til billettene, så kan dere sjekke det ut der. Vil jeg absolutt kjøpe billetter, mens det var mulighet. Så etter Loud Luxury, så var det dere som kontaktet David, eller hvordan mytet dere liksom? For da poppet den jævlig. Da, og da var det sånn, hvordan bygger vi på det her liksom? Greia var jo bare at Kevin var i Oslo sånn 2-3 uker etter Loud Luxury. Ja. Og var sånn... Han skulle gjøre noe promo-greier eller et eller annet med, jeg husker ikke bare hvorfor han var i Oslo, han var der da. Men så var han skulle dra tilbake til Stavanger i Sandnes. Og så kom David med Kevin til studioet vårt da, skulle bare henge litt. Ja. Og da bare hang de der i sikkert en time eller to da, bare snakket de masse med David. Han var jo sånn, fan. Jeg tror han var en heftig retard liksom, han så fint opp med oss. Ja, han gir det inntrykket. Det er hans skjulte talent. Og skål for det. Skål for det. Det er hans skjulte talent, at han er en jævlig idiot. Men så har han det jævla svært rød rå liksom. Han bærer på en... Ja, jeg gir det. Hva skal du si? Ja, enig med det forstått også. Men ja, så var det i studio da, så bare... så var David sånn, ja, jeg er keen på rapper, liksom. Og så var jeg sånn. Han sa det, ja. Ja. Ok. Nei. Jeg er keen på rapper, liksom. Ja, David var keen på rapper. I mars, uten å utrede noen ting, så bare jeg var keen på rapper. Ja, jeg er keen på rapper, liksom. Og så var jeg sånn, ok, det er fett, liksom. Men, nei, TikTok. Han har tatt leksjoner hos Kevin, ikke sant? Så ja. Jeg har tenkt at hvis vi kunne få Kevin til å bli superstjerne, så kan han bli det også, jeg tenkte. Kevin har talent, ja, ja. Hvertfall, tenkte jeg. Men, få Kevin opp. Ja, ja. Vi veier litt David her som fanes. Men, og så kommer det positivt forstått, da, fordi vi begynte å lage låta. Da. Ja, shot, skål for det. 4, 3, 2, 1. Fy til helvete ofte de kommer nå. Mm. Mm. Og så bare lagde jeg da en beat, for vi hadde laget en dans på bordet, Demon. På en sånn to uttrykk siden, og jeg sånn, god, den er fet, liksom. Mm. Visker hvor fet. Og så lagde jeg en beat som var helt lik tempo, helt lik liksom alt. Men litt annerledes. Det er sånn, ok, det er fett hvis han rapper på den biten da, som er ganske lik, men ikke helt lik. Og så hvis da det er fett, så putter vi på han på låta. Mm. Men jeg gir ikke å putte han på låta for tidlig, for sånn, da blir han jo gira og så ugira, ikke sant? Ja. Det er jo dritverk å bare... throw han off låten hvis, ja. Hvis vi har en jævlig fet idé. Og så prøver han. Eller hvem som helst da. Så prøver de noe. Og så er det ikke så fett. Så ja. Heldigvis er han smart nok til å bare gjøre noe lignende, ja. Så man kan bare flytte verset over på riktig bit hvis det er fett nok. Ah, ok, ja. Det var det som skjedde. Vi faen, det er ganske taktik. Det er taktik. Jeg må tenke to skal foran bak kulissene sånn ingen ser liksom. Men dere er jo åpenbart geniale på det. Ja, ja, geniale er vi, selvfølgelig. Jeg må ikke gjøre for mye selvtillit heller. Ja, det er jo Norge, de gir de også. Nei, det er ikke noe problem. Men, ikke tenk på det. Men så da, så han la først et vers. Og det var sånn, ja, dette er helt midd. Helt ok. Jo, men det var det. Og det var det. Og så
prøvde å synge, og det var helt grusomt. Og så ville han si, ok, jeg legger et andre vers, ja. Og da var jeg egentlig sånn, men ok, vi tester, det blir fett. Og så la han basically dansk bordeverset som nå, jeg ikke fransk, men like med kissing og alt det der. Og da var sånn, oi, dette her var dritfett. For han skrev det selv? Ja, han skrev det helt selv. Jeg var jo ikke med i det helt tatt. Fan, det, at han skrev det selv, det ganske mentalt, altså. Ja, ja, ja. Ja. Det, og, det, og, det ble, det og det ble dritfett også. Og da var jeg, og så vi sendte det til gutta, liksom. De var sånn, oi, det her var dritfett. Og så puttet de det på dansk på bordet. Tracket med hook og alt ja. Og så bytter vi bare siste del rett før Når du ser på meg og jeg ser på han den delen der ja. Bytter det til det var, det var det eneste vi endret på Skål Skål Fy faen Jeg vil aldri følge med ass Shot 45 for dere som hører på Vi har alkohol krem Men Og så så Ja, så andre verset Det var vi Vi alle var enige om at det, det var det Nå begynner, så, begynner å lugge Og vi er lugge. Og vi er ikke halvveis i gang Hvor var vi? Hva pratet jeg om igjen? Ja Nei, men og så puttet han på biten Og så gjorde vi ham Og så brukte vi ganske lang tid på å danse på bordet Og så tenkte vi sånn Ok, dette er fett Dette er ikke en luxury fett Men okay, dette er fett men det, helt ærlig Det var akkurat det vi tenkte Fordi drømmen vår fra dagen har vært sånn der Tenk å få en russelåt Eller tenk å få liksom en av våre slåter opp på topp 50 ja, ja. Det er liksom milepæl Jo, jo, vi må drikke her Ja, om 15 sekunder til 15 sekunder til Jeg tenker reaksjonstiden dine på det Jo, ja, men Men fra dagen så har det vært drømmen Topp 50, ja Og så kom Loud Luxury opp Og den kommer på andre plass Og vi tenker bare sånn Fy faen, det er helt sykt Det er veldig få Nå må du rette meg hvis jeg Men det er sånn retter Det er liksom veldig få russelåter noen gang som har kommet på førsteplass ever, liksom ja, ja. Er det noe? Jeg tror ingen det Altså, hvis ikke Tix har gjort det, så tror jeg ingen har gjort det Nei, med russelåter, ikke sant? Så andreplass, sånn, det er det sykeste du kan Og, da, og vi, det er jo delt på en måte tanken når Loud kom på andreplass Vi er bare sånn, faen, ok, nå har vi piten Det er liksom, det er det sykeste som har skjedd da Og vi klarer ikke å toppe det Og det var oppriktig tanken og følelsene våre etter det Var bare sånn, ja, det er jævlig fett Men ok, nå har vi liksom Nå har vi piket da Men hva faen tenkte dere liksom når dere kom dere ordentlig opp Altså det var ikke bare topp 50 da Og bare damn Nei, nå kommer det for fort ass Ja, nå kommer det for fort Dere klatrer opp og Fuck ass, faen ass Men jo, bare la deg forklare fordi Ja, hva tenkte dere? Jeg vil vite det Det var gøy med La Luxury da Og den debuterte på 46. plass Og det tenkte vi var helt synssykt 46. plass Aldri opplevd noe lignende Aldri vært på topp 200 gang før det liksom Og så vokser den Av deg selv da Og TikTok bare liksom Digger den De gjør sin greie liksom Og så bare vokser den Og vokser den Helt til andre plass Og da var vi jo helt ekstra Vi ringte jo hverandre på FaceTime hver dag liksom ja, Men hver dag så er det sånn Oppdatering på Spotify Og det kommer Ikke jevnt Det er ikke sånn hver dag Så kommer det klokka 12 Det er sånn Det varierer Mellom 12 og 5 liksom Mellom 12 og 5 Så hver dag så var det sånn Ringe hverandre Og liksom Ja da Noen var på tur i andre land Men det var alltid bare sånn der Ringe hverandre sånn Yo, ok, den kom på andre, eller kom på femte, eller whatever Det blir gæst Jærlig fett at dere har sånn gutta-greie da Alle hopper inn i en face og må Ja da, boys jo, ja, feir, gutta, Og det er jævlig hyggelig, og det er jævlig viktig Fordi vi, altså Det er det kameratskapet da, som er jævlig fett å ha Og da var det nyen Nei, fy Det er det kameratskapet jeg og Snorre har Men Snorre er ikke så investert Fordi han får ikke betalt Men ja, kommer tilbake Så ja, det var helt klart jeg er enig Det var det fedeste med Loud egentlig ja. Men så, etter det så var vi litt sånn der Både på en kjempehigh Fordi faen vi har fått til det liksom Og på en, ikke på en low Men mer bare sånn, faen Hvordan skal vi toppe det her Obviously så er det sånn, ja nummer 1 har vært sykt Men sånn Den ligger jo på en måte, man tenker at den ligger langt frem Fordi det er veldig vanskelig å få til Ja, jeg liksom skjønner det vanlig... Fordi jeg husker på La Luxury der Så var det sånn, jeg satt på julebord med sportsklubben vi alle var ganske drita da Og så ringte Erik Han bare, han ringte Kevin Og da var nå alle gutta pratet med Kevin og sånn Nice. Det var liksom sånn Ja, de gutta syntes det var fet da Og på en sånn sang Jeg vil ikke i utgangspunktet tro at en sånn sang var i den målgruppa da Nei. Til Erik Folstad og liksom, ja. Men det var det da, de syntes det var veldig fet og, ja. Og dere var faen med fatter nå Ja, altså
faen for en kjæft. Det faktisk en jævlig bra fun fact. Og det det alle må bare få vite det. Fordi det det morsomste, ass. For en fyr, ja men for en fyr. Herregud. Vi har hatt den her, vi har hatt fun her på podcast. Ja men det vet jeg. Akkurat hvis vi har så jævlig nice kontoret. Ja, hva faen. 00 det søndag, da kommer det alltid en ny episode fra kontoret. Men dere sendte meg litt sånn ja, fordi dere skulle spille musikkvideo til Loud Luxury. Stemmer. Og da hadde dere jo skål. Ja, skål da. Fy faen, nå kommer det ofte, ass. Nummer 50, ja. Vi halvveis bare, ikke? Vi en tredjedel. Vi halvveis, ja. En tredjedel? Nei, det ikke 140? Nei. Jo, det er det. Nei, det er 100. 100 shots. Og det er 1 time og 40 minutter. Quick math. Det er dumt, ass. Det er derfor, men det er derfor vi lager musikk, og ikke regnskap. Regnskap, det skjer ikke. Det ikke regnskapssør her ute, liksom. Nei. Skattetaten, prøv meg. Du skjenker ikke opp i nok. Det nei, ikke... det var dårlig siste. Han dritfeil. Shotset skal være sånn. De skal nesten renne over. Ja, prøver, nei, du prøver ikke, bro. Du, fra første shotten du har skjenket, så har du skjenket sånn halvveis. Jeg vet at dere prøver, men jeg vet de kan bedre. Nei, jeg kan nei, du, han vanlig skjenker bra, synes jeg. Han kan skjenke litt for mye. Han dritlade. Han dritlade vet jeg ikke helt. Alkoholikeren er litt overivrig. Alkoholikeren var mer spesifikk. Det er han lave. Hvorfor kaller de det han lave? Tjukkassen, alle bare ja. Tjukkassen! Han er bare lave. Han er bare dritlade. Han er bare dritlade. Klav, alle alkoholikere er ute, liksom. Men det er en ny shot, er det ikke det? Jo. Det er faktisk en shot. Nei, ny shot. Ny shot. Unnskyld. Nei, vi kommer til å bli drita. Vi kommer ikke til å bli drita. Kjører vi vekk her på Heidis. Vi drita. Kommer vi inn på Heidis? Ikke så svær nå. Dennis Kiel, hvor du? Seriøs gutta, la meg prate på Heidis. Ja. Han har vært backstage på Heidis. Den kuleste på Heidis. Jeg har vært backstage på Heidis. Jeg kan prate med vakten her. Sånn seriøst. Hva skal du si da? Jeg sier sånn. Jeg har vært backstage på Heidis. Nei, hold kjent, sorry. Jeg møter vakten, og så sier han sånn. Legg. Og så sier han sånn. Hallo, mann. Jeg går frem hyggelig og så sier jeg sånn, ja, her er legget mitt. Ja, har du vært trøkk i kveld, eller? Det er du som skal sjekke deg, hvordan går det i kveld? Og han tenker sånn, wow, oppegående fyr, jeg synes jeg er sånn. Jævlig oppegående. Skål! Nei! Skjønnsgang til å spørre hvordan går det, det er du som er vekteren. Her er det vekteren som svarer til deg. Jeg var på justisen for ikke så lenge siden. Ja. Med noen kompiser. Noen av de var involvert, tror jeg. Var vi der? Ja, jo, du kom etter hvert. Er ikke de bare kollegaer da? Vi er bare kollegaer. Ikke venner. Vi kjenner hverandre gjennom jobb. Altså, han var med venner og kollegaene. Uansett, pointet mitt var en fyr som var klink edru. Han hadde ikke drukket en jævla dritt. Det var ikke oss. Det var ikke oss. Han var en som ikke kom inn, og jeg lurer sånn. Ja. Hva er det som skjer da? Er det Andreas Hemmer, eller? Nei. Okay, han drikker ikke, vet du. Nei, jeg vet det. Men syke fyr, ass. Men lurer på hva som skjer da. Kudos. Hva er det som ser det? Det var det jeg skulle si. Ja. Kudos. Men jo, det var på justisen. Så nå må du ikke avbryte for en gang skyld i ditt liv. Jeg prøver en til. Ikke avbryt. Men, ok. Det er ikke så bra historie, egentlig. Nei, ok, da kan jeg fortelle bedre enn. Ok. Fordi jeg var også på justisen. Ok. Du er med, ass. Men bare si det. Bare kjapt. Jeg var også på justisen. En spin-off. Ok. Justisen. Ja. Samme uke en annen dag. Sammen med dere. Neste uke. Uken etter. Ja, fett. Og da ble jeg kastet av justisen. Ok. Fordi jeg var drita full. Slitt som nå, kanskje mer. Og så hadde jeg en sånn der... Det er sånn der god lukt. Ja, åndespray. Sånn der klinespray. Ja, klinespray. Ja, skål for det. Skål for den. Hæ? Det skål vi for. Det var ikke en minutt. Shot 25. Og så var jeg synes jeg skulle dele den med andre venner da. Og jenter.
Nei, ikke egentlig. Det var, da var det mer som bro. Mer gutter, liksom. Bro, liksom. Ja. Ta liksom når jeg skjønner gamet, ikke sant? Du vil se som du er med på gutter. Så, det er vi, vi er full aksept. Nå er det Prime Mono. Det er juni. Ja, sorry. Og så, og så tar jeg liksom den i munnen på en kompis, så han får litt i øyet. Og det merker jeg for meg, det er jævlig gøy. Faen, han fikk den i øyet. Det er lettest. Så greier jeg meg på justisen, da blir det å gå rundt og få den i øyet på så mange som mulig. Alle venner mine. Men det er selvfølgelig en kar der med briller. Gjett hvem som alltid har på seg briller. En ordentlig taper? Nei, nei. Nei, nei, fett fyr. Okay. Med briller. Hvem er det som alltid har på seg briller? Tix. Det er Tix! Og han har briller. Ja, men det, han, det er sterkt. Og han har briller. Og, men jeg, jeg er da så full at jeg skal ha den sprayen inn i øyet hans. Jeg gjør alt jeg kan for å hende. Skål for det da. Skål. Ja, skål. Så lenge. Så jeg gjør alt jeg kan for å klare å headlocke han. Og prøve å få den inn under brillene. Og det klarer jeg sånn halvveis. Helt sånn halvveis. Og så kommer det en vakt og bare sånn. Og så ser jeg jo det. Og så bare, ja, jeg tar den, jeg tar den. Altså, da går jeg ut. Du var liksom one man on a mission. Ja, men, jo, men han med briller. Han ble tatt noe før. Han ble tatt noe før. Han liker det. Og det var bare kjærlig gjort. Det var bare kjærlig gjort. Men litt sånn åndesbra i øyet. Det må, må man tåle. Ja, hva faen. Ja, men justisen har et seriøst problem, og det er at det er faktisk alt for lyst der inne. Jeg blir kastet ut hver gang jeg er der, altså. Fordi, fordi det er for lyst? Du kan ikke grope, du kan ikke grope folk når det er lyst. Det er for lyst. Alt synes, vektere ser alt for der inne. Grope? Jeg er jo sånn. Ja. Skål for det. Skål for det. Er det noe hemmelig tiskevisking? De som visker, de tisker. Ja, men jeg vil bare branding. Ja, fordi kan jeg introdusere det for deg, kanskje? Ja, gjerne. Branding. Gjør det. Jeg ser dere har på dere ganske fet både Siaga t-skjorte. Ja. Ja, merch. Fordi jeg har sett den både forsiden, den er jo på en måte grei nå, men baksiden. Vil du se, skal vi la folk se baksiden? Ja, la folk se baksiden. Og så blir det litt ned som du er i kamera. Fuck. Det er mye, mye, det er mye rygg her, ass. Det er nesten mer rygg enn mage på forsiden. Det er dritfett. Du da, wow. Ja, den var fet, ass. Hjertelig, takk for det. Men da har dere med merch. Er den sånn tung? Nei, men det skal du få. Fordi da bruker jeg det på neste episode. Kan egentlig bare ta den. Ja, men du får det før neste episode. Ja, jeg bruker det neste episode glatt, ass. Jeg synes det var fet. Ja, men da får du det. Det var dritkult. Det er merch jeg vil ha. Veldig hyggelig, ass. Har du begynt å selge det? Ikke da. Drakk du den her? Ikke den her, nei. Ja, men da bruker vi det glatt. Fett. Som faen. Pump ut 10 t-shirts. Så hyggelig. Shot. Faen. Nei, oi, jeg begynte å drikke. Det var jo kan jeg få ta en ekstra løpe på do? Drikke liksom. Er det mulig å være? Men hvordan fikk du lyst til det? Ja, men ta bare det er tre straffeshots for å gå på do. Er det det? Jeg må pisse som en gris, ja. Fordi vi må faktisk bekrefte at det er virkelig Balenciaga vi har her. Okay. Og eneste måten å faktisk bekrefte at det er Balenciaga, the real fucking deal! Like it's not a fucking deal breaker, motherfucker! Er å få han med mørk stemme til å si ballen. Ballen. Skal vi ha en ballen off? Jeg gjør det. Ja! Ja! Ok, Oscar, vis meg. It's man against man. One world. Hva er premien? Hva er taperpremien? Ok, shot vodka til taperen. Ok. Okay. Jeg er dommer, da. Ja. Du er dommer. Du er dommer. Ok. Jeg begynner med en svak igjen, for det er sånn, ok, man må øppe hverandre. Nå må mørke stemme. Ok. Vi begynner lys, da. Ballen! Ballen! Ballen. Ballen. Bålen. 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 Du går dypt, ass. Ok. Du vil ha virkelig... Du vil ha det... Kom igjen. Vis meg. Bålen. Bålen. Ja, han vant. En shot vodka. Let's fucking go, man. Får du shot vodka, Jelle? Okay. Nei, jeg skal ikke absolutt opp der nå. Jeg tappte. Oh. Jeg vil ha det bålen off. Ballen off? Ja, ballen off. Ballen. Den som sa ballen best. Liksom. Ok, dere som hører på, vi hadde en ballen off. Åpenbart, jeg tappte. Jeg må ta en shot, jeg begynner å bli ganske... Jeg er bare salongbruset, som man sier til vekterne. Begynner vi å bli ubrukelige? Hvem er the weak link her? Hvem tror vi har mest promille?
ikke. Skal vi ta hver? Har vi egen erfaring? Jeg vil si meg. Tror du? Ja, ok, da får vi. Vi har alkometer. Let's fucking go. Det er lurt for oss. Hvordan funker det? Jeg tror kanskje jeg har ganske mye promille selv også. Har du sett den, eller? Hæ? Selv også. Det her heter Jon. Jeg liker å bruke. Aha, Jonny! Det er Jonny! Det er Jonny, ikke sant? Jonny, ja. Har man sett den? Hallo, jeg heter Jonny. Jeg liker å suge pikk. Og jeg liker å knulle selv også. Ok. For en ordentlig pustil. Hvor? Inn her, der da. Alt og. Hva? Nei. Du hører lenge. Fyte, kom på deg. Liksom. Jeg får en vannslange i trinn. Fordi det er så. La meg gjøre det, la meg gjøre det. Nei, jeg vil gjøre det, jeg vil sjekke hvor mye. Du må klare noe okay. Da. Bra, til jeg sier ikke. Hallo. Hallo. Jeg tror hvis du ikke klarer det, så tror jeg at du er kjørbar. Du må. Ja, bra. Ok, skuss. Null. Har du ikke. Drikker du Farris, eller hva du drikker? Ja, det er sikkert en skål. Hvor er telefonen? Ja, det står ikke feil i så fall. Han må drikke. Ok, når den er på null, så blåser du. Det jeg sier fra. Er det shot nå, eller? Eller hva skjer nå? Ja, det er to shots, tipper jeg. Tipper jeg. Det er to shots, ja. Ok, nice. Jeg faktisk, da. Ha? Nei. Yes. Da vet vi det, folkens. Ja, hvis du skal fullkjøre. Okay, da har vi. Kan ikke dere investere i noen ordentlige greier, da? Ja, kom igjen, da. Dere er på første plass. Kontoret. Skjerpings. Vi tappte Tico forrige gang. Altså, nå har vi hoppet over hvor mange shots? Ja, vi har hoppet over mye shots, ass. Men da har vi egentlig fått svaret. Hvis du skal drikke og kjøre. Nurt. Ja, det her fungerer ikke. Ja, det er dritål. Nei, det er tre straffeshots på alle. Den begynner å. Sondre, se nå. Ok, kan vanlig kjøre tre igjen? No. Tre igjen? Ikke dikte her. Det er respektabelt. Det er så kaos nå, og Snorre er gris. Det er rosa bokser også, jeg elsker det. Det er tribut. Homsebokser! Nei, du er cancel igjen! Alt for rosa homo! Nei, det er cancel igjen. Sorry, det må du. Ikke cancel selv. Det begynner å bli så hønshus her inne nå. Alle prater over alle, så nå. Rullett. Så nå går vi faktisk over på alle bare drikker som de vil. Nei. Vi kan ikke kjøre rullett, da. Jeg vil også få det sagt at vi har et bet internt. Ja. At hvis noen spyr, så er det 10k bot. Ja. Til han eller som gjør det? Hvis jeg spyr, vipser jeg 5k og 5k. Hvis han vipser, 5k og 5k. Send nå den flaska på rundgang. Nei. Okay. Ja. Har vi med børst, eller? La meg sable den i så fall. Snorre må sable, ja. La oss sable den. Da er jeg med. Men. Vil du gjøre det? Jeg har aldri savlet før. Nei, du kan føle det. Du kan lære deg, så kan du gjøre det. Ja. Men før vi gjør det, og før alle snakker, jeg vil bare si det er veldig hyggelig å være her. Gratis drikke, litt betting, litt gutta, litt champagne, litt sabling. Hva mer kan man ønske seg på en søndag? Ja, det er det som er på Heidesvård. Jeg skulle si ingenting, men er det bare jeg som får det inntrykket? Ja, takk for det. Det er det. For jeg tenker det handler om guttastemning. Dette blir ubrukelig, ass. Det er kommando! Det er det jeg setter mest pris på, også! At du sitter der, uten bukse. Men, ok. Men, man blir grisebrukelig! Men, ok, greia her, da. Den var helt eit. Greia her er at vi er nå førsteplass, andreplass, tredjeplass, fjerdeplass. Og jeg tror vi har 8 eller 9 låter på topp 50 nå. Men øy, helt ærlig, har du produsert Cream? Han synger på Cream. Ja, det gjør du vel. Jeg kjente så kidsa siden jeg var kids. Rock boys ballen, aldri feil. Jeg har den på hjernen. Ballen rock på hjernen. Jeg har den i barken. Så greia her er jo bare at vi lager hits av Norge vi har nå. Og nå får de se litt annet blikk av oss. Og det går jo fint. Vi er jo det vi er. Ja. Vi vil bare minne oss folk på at vi er 20-åringer som bare liker å ha det gøy.
Så lage hitsa som folk vil drikke til. Jeg har jo møtt dere på en måte uten masker og alt rørt, og jeg har på en måte som... Ja, det har vært trash. Herregud! Jeg har jo møtt dere uten masker og sett den ekte versjonen der, og jeg ville jo helst skjule identiteten deres nå. Bro, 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 slapp av du, ja. Da ville jeg holde den skjult. Bro, slapp av du, ja. Sondre. Sondre. Kasper. Nei, nei, nei. Sondre, roer Sondre, kom. Produsenten her har en veldig kul caps på. Kan vi få den i showet? Ja, det er string caps. Det er en, det er en, en av en string caps. Jeg tar, ikke forrige helg, men et par helger siden så brukte han dritlav i bollen din. Kanskje 10k på å snakke med en dame. Ja. Han, Norges dyreste psykolog, han hadde en time dans på string. Men det var ikke dans, det var ikke dans. Nei, det var ikke dans, det var prat. Ja, prat. Fordi han trengte det. Ja, så han snakket med en stripper i en time om kjærlighetsproblemet sitt. Bare, så det er Norges dyreste psykologtime noensinne. For det dama di sjalu når du bruker 10.000 på stripper på psykologtime. Altså, fortell! Pointet er at hun var ikke dama mi, men. Nei, vi hadde akkurat slått opp. Så han slo opp han onsdag, og fredag var på strid og snakket om kjæresproblemene sine. I en time, med 10.000 kroner på det. Og, det vil jeg si er verdt det, da. Ja, jeg vil også si det. Nei. Problemet her. Hvordan går det fram da, liksom? Mann, du var... Jeg sitter her i bokser. Jeg burde bli seriøst ydmykt. Men jeg gjør ikke det. Ja! Men jeg vil jo si det er en flex å kunne bruke 10.000 kroner på psykologtimen bare for å snakke med en dame i lingerie. Ja. Det er jo en flex. Men det beste av alt var at midt under psykologtimen følte han ikke at han fikk nok respons, så han byttet danser. Han byttet stripper midt i. Så han begynte samtalen på nytt med nye stripper. Det visste ikke jeg. Ja, etter en halvtime. Og dagen etterpå. Du vet han hadde dårlig samvittighet for greiene her. Han fikk så dårlig samvittighet for stripper. I mikken. Jeg ringte han dagen etterpå og var sånn. Hvem da? Han! Du ringte han stripper. Jeg ringte han med mørke stemmen dagen etterpå. Så var jeg sånn. Yo. er det dårlig gjort å kaste bort en stripper for å hente en annen som er på klubben? Nei, det er fair hvis det er et dårlig samtalepartner. Ja, men det er akkurat det. Han snakker norsk til henne, og hun snakker russisk tilbake, og han blir lei seg. Jeg forstod ingenting, liksom. Jeg forstod ingenting, og så var det sånn. Men det er ikke dårlig gjort, for du betaler en prositt der. Men det skjønte ikke jeg. Men det er ikke dårlig. Hvis en tigger kommer bort her på gata, og så gir du den personen ikke penger, det er ikke dårlig gjort. Du bare vil ikke gjøre det akkurat deg da. Du bytter danser midt i. Det er ikke dårlig gjort. Det er en jobb hun gjør, liksom. Hun ga psykologen. Men helt ærlig, hvordan gikk du fram da når du skulle finne en ny danser? Jeg er enig på det, lurer jeg så på. Ja. Hvordan gikk jeg fra NAV? Nei, hva sa du til hun som sto der og danset? Eller hun som satt der først? Etter en halvtime med dans. Hva sa du til henne sånn? Ja, det var småklem. Men var hun norsk? Hei, jo. La de prate. Var hun norsk? Nei. Så da sa du, excuse me. Kjære Spotify, det som skjer nå, det er at vi better 10.000 kroner på ett bett. Enten så dobler vi pengene, eller så taper vi alt. Skal jeg sette på rød nå? Ja, sette på rød. Vi setter på rød nå. På rød. Holy fuck. 4, 3, er dette det mest gjort? 1, og nå kommer det. Fy faen. Nå er jeg litt i puls, altså. Nå er jeg i puls, altså. Nede på sofaen. Rødt nå. Vi trenger rødt. Herregud. Kom igjen da. En gang skyld. Vi har aldri hatt flaks i båten. Nei! Nei, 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 nei! Nei, faen! Nå må jeg slutte å gamble. Jeg vil aldri være med å gamble igjen. Hvorfor skjer det hver gang? Men gud. Det er fordi du er med, Oskar. Du er en ulykkesfull. Ja, jeg er uflaks. Vi går en gang til. Faen! Jeg taper alle pengene jeg har!
Vet du hva, nå må vi bare gå på Heidis. Nå drar vi på Heidis, drikker oss så drit at vi glemmer alt. Vi glemmer alt, vi glemmer alt, vi glemmer alt, vi glemmer alt. Bålen på kontoret. Det blir litt for mye, det vet vi. Det blir fett. Nå drar vi på Heidis og koser oss. Nå drar vi på Heidis og koser oss. Spektrum. Rosemary. Kjælkord. Mikkel, er det bare sikkert som meg? Så seriøst, kjøp i Spektrum-billetten her. Vi ligger ute nå, vi legger link i bio. Det kommer til å være helt sjukt. Jeg kommer til å være der. I crowden, det kommer til å være helt forbannet. Oi, nå satt jeg meg. Nå skjønner du at det seriøst, ikke sant? De Spektrum-billettene ligger i bio, så bare få dere tjukke ræver ditt. Det er bleka, forbanna, rævlig til å kjøpe de billettene. For det kan bli sjukt. Let's go! Let's go!